Nordic Grip gir best grep og anbefales av curlingkaptein Ulsrud. Flexi, brodden hvor piggene vippes opp når du går inn. Mini, den nye partybrodden i spennende farger som får deg trygt hjem. Easy, enklest å ta av og på, og en favoritt blant mange. Running, best grep og passer for dem som liker å løpe uansett forhold. Hold deg på bena i vinter med Nordic Grip, som du får i utvalgte butikker.